melding om selvmordsbomber på Stortingets T-banestasjon. Mannen av afrikansk opprinnelse og går i en grønn militær parka. Objektet identifisert. Står med på perrongen ved trappa. Østgående retning. Kilo 40, det U05. Vi venter et passerende tog om 20 sekunder, og da opp til dere. La meg ta noen telefoner. Nei, ingen opplysninger om hans forsvinning må komme ut. Jeg har gjort en sikkerhetsvurdering som tilsier høyeste beredskap. Og det betyr hva? At dere vil få livvakter. Melby var på vei til Brussel i et fraksjonsmøte med MFA, Mogatu Freedom Army. Han er forhandlingsleder for et norskt fredsinitiativ. Det er helt naturlig at han hadde fiender. Jeg fant to samtaler fra to forskjellige SIM-kort, registrert på en Sigrid Evjen, hun er freelance-journalist. Kan hvem som helst bare ringe en trussel og så går dere under skyde vedkommende? Det er jo et spørsmål som leserne kommer til å... Spørsmålet er om det var politiet eller den som ringte inn som utførte drapet. Vi følger taxien, er over Grønland. Taxien stopper. Objektet har forlatt taxien ved Grønland T-banen. Jeg følger etter den til fots. Ta en fots og skifte retning. Er han klar over å stroppe?